I kurset i operasjonsanalyse er det Excel vi stort sett benytter når vi skal beskrive eksemplene våre. Og det viktigste verktøyet i Excel som vi skal benytte, det er Solver. Excel har en standardversjon av Solver. Den finnes under datafanen. Så vi kan altså, hvis vi velger data her oppe, blant arkfanene, klikker på data, så skal standardversjonen av Solver være listet opp. Den burde ha vært listet opp her ute til høyre, men den var ikke det. Og det skyldes da at Excel har vært installert med minimumskonfigurasjon, at Solver ikke er aktivert. For å sørge for at standardversjonen av Solver blir tilgjengelig, må vi da gå inn i filemenyen her. Velge filemenyen. Klikke på file, og så må vi velge options. Så vi har altså klikket på file og options. Og da dukker opp den designbildet her, menyboksen her med Excel options. Og da er det add-ins vi skal velge her. Så da klikker vi på, under Excel options, klikker vi på add-ins. Og da dukker det opp her nede, manage add-ins. Nederst her altså. Da velger vi Excel add-ins, og så klikker vi på go. Da får vi en liste over de tilgjengelige add-ins i Excel. Og her nede ser vi at Solver add-in er listet opp. Og da klikker vi på den. Hvis den ikke er listet opp, så betyr det at Excel har vært installert med minimumskonfigurasjon. Det vil si altså at ikke alle disse add-inene her er blitt lastet inn når Excel har blitt installert. Og i så fall så må Excel installeres på nytt, der du velger å legge til eller ta med alle opsjonene i Excel da. På norsk så heter den problemløser, så det kan hende at det står problemløser i stedet for solver her, hvis du har en norsk versjon av Excel. Men nå klikker jeg da på, eller har markert av Solver add-in, og klikker på OK. Og da ser vi at Solver dukker opp her til høyre. Så hvis vi altså har valgt datafanen, så skal Solver, standardversjonen av Solver, dukke opp her. Og hvis vi klikker på den, så får vi opp da Solver. Parameters. Sånn ser da menyen ut til standardsolveren. Nå skal jeg ta og trykke på Alt og Print Screen-tasten samtidig for å ta et skjermbilde av det åpne vinduet. Og det åpne vinduet er det da som er aktivt, det som er uthevet med farge her. Hvis jeg nå tar Close her, hvis jeg vil lime inn det skjermbildet, så kan jeg for eksempel bare ta Paste. Options her, og da får jeg limt inn det skjermbildet. Så sånn så altså standard solveren ut. Vi skal imidlertid bruke en utvidet versjon av solver. Og den er listet opp på PC-er som har installert standardversjonen av solver. Så er den listet opp med en egen fane her oppe som heter Analytics Solver Platform. Så på Høgskolen i Molde så har da vi installert en utvidet versjon av Solver, som da finnes med en egen fane Analytics Solver Platform her oppe. Hvis den ikke er listet opp her, så kan det være at den ikke er aktivert, og da må vi gjøre det samme som med den standard solveren, at vi går på File, under Options, velge add-ins, og så
må det nå være Com Add-ins. Og så trykker vi på Go. Og da står det under Com Add-ins, står det å liste opp Analytics Solar Platform. Og den er haket av her, som da indikerer at den er tilgjengelig. Hvis den ikke er listet opp her, så betyr det rett og slett at den solveren her ikke er installert, og det betyr at den da må installeres. På høgskolen sine PC-er så er den installert på datalabene A075 og 076 nede i kjelleren. Der er den tilgjengelig, mens på andre PC-er på høgskolen vil den ikke nødvendigvis være tilgjengelig. Men du kan installere en sånn en studentversjon på egen PC hvis du har fått tilgang til en sånn studentversjon. Og da skal altså den studentversjonen av Solver også være listet opp her som en Analytics Solver Platform for Education. Er det vel navnet på den da. Og den skal altså være listet opp her. Og når den er installert, så får vi altså den fanen her oppe, som det står Analytics Solver Platform. Og hvis vi klikker på den, så får vi en egen menylinje her i bunnen for Analytics Solver Platform. Og vi får en egen meny til høyre her. Den menyen er det, kan vi flytte på hvis vi vil. Vi kan dra den ut og endre størrelsen på den og så videre. Eller vi kan skubbe den tilbake igjen og få den opp der den var opprinnelig. Og vi kan fjerne den fullstendig ved å trykke på Model her i bunnen. Da ser vi den forsvinne. Og vil vi ha den tilbake igjen, så trykker vi bare en gang til på Model. Og vi kommer stort sett til å bruke den varianten her. Den er også tilgjengelig under Add-ins. Her ser det står Premium Solver. Add-in. Og da ser skjermbildet sånn ut. Vi skal ta en kopi av den også. Hvis du nå tar Alt Print Screen igjen, trykker på Alt og Print Screen, så får jeg en kopi av det skjermbildet her. Så hvis du nå tar Close, så kan jeg og lime det inn igjen. Paste der. Kan vi da se forskjellene mellom standardversjonen, som følger med gratis i alle versjoner av Excel, og den utvidede versjonen av Solver. Og bruksmessig så er de forholdsvis like. Det er for at brukerne skal kjennes igjen. Den standardversjonen har ikke selvsagt så mange muligheter og opsjoner, og en forenklet utgave, men den er altså fullt mulig å løse små problemer med den. Og den følger med i alle versjoner av Excel, unntatt for nettbrett og for mobiltelefon. Så har du en PC eller en Mac med Excel, så skal altså standardversjonen av Solver følge med. Og den ligger da under datafanen. Der ligger den Solver, eller problemløser på norsk. Og har vi installert den utvidede versjonen av Solver, så har vi den tilgjengelig i FAN Analytics Solver Platform. Og den finnes også en versjon under Add-ins, som heter Premium Solver. Da har vi altså fått vist hvordan vi får tilgang til hjelpemiddelet Solver i Excel.